Da har jeg kommet meg til Tjumeb og Makalani Hotel, hvor jeg har vært noen ganger før. Så greit å bli gjenkjent når man sjekker inn. Skal i hvert fall være her frem til mandag. Synes jeg får bedre og bedre rom for hver gang jeg gjør det. Så jeg er i hvert fall veldig glad for det. Kan ikke rett klage på utsikt, det er kanskje ikke så mye av, men det er i hvert fall fin terrasse. Hjørneterrasse. Så en tur ut og se hva vi kan se her ute da. Skal bare finne ut hvordan man åpner døren her. Her ja. Det var det rommet jeg hadde siste gang. Og sengen der nede. Helt egen balkong. Der borte har vi rom 25, som jeg bodde på i 2008. Mitt faste rom. Ja, skal ikke klage på dette.